I Lillestrøm mammaklubb har vi jo tilbud nå fra 2013, som er de aller yngste da, som akkurat har begynt i første klasse. Og så har vi tilbud opp til de eldste, som nå er 2006, altså de som akkurat har begynt på ungdomsskolen, som går i 8. klasse. Det morsomste jeg synes med å være med i Lillestrøm mammaklubb er å dra på reiser med håndballaget og spille turnéer. Det er en av de tøffeste sportene du kan spille. Det er kjempegøy, og du får flere venner. Hva drømmer dere om å få til på håndballbanen? Å skåre mange mål. Oi, å være på Norge sitt lag. Og spille mot sjetteklassinger og vinner. Jeg har sagt det. Vi er bedre sjetteklassinger. Og pokalen! I Lillestrøm håndballklubb så vil vi veldig gjerne ha flere gutter. Og vi er kjempeopptatt av at de som kommer til oss, de skal føle mestring. De skal bli godt tatt imot. Og de skal oppleve at det å være på trening og det å spille på et lag, det er gøy. Så det er mye lek, det er mye sportslig glede. Det er utrolig viktig for oss i starten, sånn at vi får bygd skikkelig gode lag. Hva er det du synes du er aller flinkest på? Å ta finte på vind. Kan du vise, eller? Det var bra! Det er veldig sånn godt og trygt miljø. Alle kjenner hverandre og sånt, så det er lov å ha god og dårlig dag. Plass til alle de guttene som har lyst til å prøve seg, og som vil spille, og som vil ha gode venner som du kommer til å beholde livet ut. Vi lyser langt gutta, vi!